Här kommer Ulrik Flod. Helge Haugen, alltid med hjertet utenpå drakta, inn mot Otto, rett på Tieno, Rigi. Han kommer foruroligende alene der med Hakma Otto. Og bare stoppe og slippe han inn der, det sannsynligvis ikke en anbefalt øvelse. Det nytter ikke å signale, sier at ballen var inne, for det kan det ikke ha vært når han treffer tverliggeren der han gjør, men igjen sløv til Lillestrøms forsvar på et innlegg. Og igjen er det en som lurer seg inn fra siden til Stian Ringstad, som altså enkelte vil ha inn på landslaget som ny venstrebekk. Lundemo igjen. Prøver med en fiks halvvariant på Almasan. Lillestrøm forsøker. Forstår vi nok å få roa ned litt etter en smule Sogndal-kjør i starten fra Ringstad inn til Omojuanfo, og Dyngeland må ta fram en kvalifisert redning. Og det gjør han meget bra. Et glimrende innlegg fra Stian Ringstad. Oji, Omojuanfo. Bolseth har med seg et par spillere i hvert fall. Skåsheim lemper over og to! Åh, hvilken redning av Origi! Ja, strålende spill av Sogndal. Og det Tony Brochmann som kommer til en stor sjanse. Dansken som tidligere i tidlig omgangen hedda i tverliggeren. Her får han også testa Origi. Rune Bolseth, er det noe annet enn en scoring som skal til for at dette var en første omgang du er meget godt fornøyd med? Ja, jeg synes vi er klart beste laget. Og, ja, heddinga til Tony Brochmann, at den, det som var mitt redning, at det er helt vilt. Så. Flest sjanser, det har Sogndal hatt. Initiativ, mest initiativ, det har Sogndal hatt. Men her er det scoring. Fint slått corner på nærmeste stolpe. Marius Amundsen stusser den inn. Strålende innsats av Kanari-fansen. De som hadde tatt turen til Sogndal, de har bidratt til å hjelpe gutta sine. Det er det ingen tvil om. De fortjener den takken de får fra de rødkledde gjestene. Det er en del lag nå etter hvert denne sesongen da, som har reist hjem herfra med full pott. Ja, jeg er kjempefornøyd med resultatet. 3 poeng her i Sogndal, det er jo forstås veldig, veldig bra, så at, ja, jeg er kjempefornøyd med resultatet. En dødball helt på slutten, altså det er Sogndal som skal gå på dødballer, vet du. Lillestrøm, den fasen er ferdig hos dere da. Ja, så, nei da, vi er fortsatt gode på dødballer. Har vel tykt at vi har vært litt for dårlige på offensiva corner på slutet her, så at vi har snakket mye om det, og just at Marius skal komme på den fremre ytan og slå sin spelare og bli farlig der, så det lykkades den varianten. Så det var kul det.